Jeg tenkte jeg skulle opplyse dere om flere tegneserieromaner, eller tegneserier generelt. Dette er ikke for de minste, folkens, så her er det ungdommer og voksne som bør følge med. Følg med nå. Jeg starter med en klassiker. Den er ikke så veldig ny at det gjør noe, men den vil aldri gå av moten, og etter at filmene kom, så er den mest sannsynlig mer aktuell enn noensinne. The Hobbit av J.R.R. Tolkien. Dette er en veldig fin tegneserieroman. Den har veldig fine bilder, veldig mye tekst egentlig, men det gjør ingenting, for de er veldig fint fordelt, og historien er veldig fin. Altså, egentlig så hadde man sikkert ikke trengt en tegneserieversjon av Hobbiten, men den finnes, og den er veldig fin. For de som ikke har sett den før, så vil jeg virkelig anbefale å se den. Den finnes dessverre ikke på norsk. Lær engelsk, og les den på engelsk. Veldig godt tips. For dere som liker engelsk forskertrilogien til Mats Strandberg og Sara Bergmark Elfgren, så er fortellinger fra engelsk forsk noe for dere. Her er det litt sånn overlappende fra bok 2, og ting som skjer før bok 3. Nå har alle tre bøkene kommet, men den kan fortsatt være verdt å lese, for det er noe som kanskje ikke skjer i bok 3 heller, som blir tatt opp i denne. Det kan hende. Jeg synes den var veldig fin. Veldig mange tøffe, tøffe tegninger. Som er veldig i stil med ja, det overnaturlige og så videre. Den bør sjekkes ut, synes jeg. Rett og slett. Hvis du liker engelsk forskertrilogien, og hvis du liker det overnaturlige og hekser og sånt nå, så bør du definitivt sjekke den ut. Eller hvis du bare vil ha noe litt creepy. Litt grann creepy. Så bør du sjekke ut den her. Så har vi Elin under havet av Sofia Malmberg. Dette er en veldig tynn, mørk, svart-hvit sak. Som handler om egentlig et ganske alvorlig tema. Jeg tror egentlig ikke har lyst til å si hva den handler om, for det, da sier jeg litt for mye. Men det er en litt sånn ekkel følelse i den boka her. Det vil du nok merke veldig kjapt, tror jeg. Men det er en veldig viktig bok, tegneserieroman, som vil kunne brukes, tror jeg, også i skolesammenheng, kanskje fra 6., 7., 8. trinn. Det kommer veldig an på elevene, men i hvert fall fra 8. trinn, uten tvil. Muligens også før det. Lærere les denne her, den er veldig viktig. Den handler om Elin, som begynner å søke etter kampsportmiljøer i den byen hun bor i, og så får hun kontakt med en fyr som heter André, som er da trener på et sånt kampsportlag. Og så utvikler det seg. Og han inviterer henne til å komme, sånn at han kan få en gratis prøvetime, og Elin er veldig, veldig interessert i det her, for hun har veldig lyst til å begynne med kampsport. Men denne André... Jeg sier ikke mer. Du får vurdere selv. Denne er ikke akkurat 9, den kom i 2010, men den er en av mine absolutte favoritter, med egne øyne. Av Arne Svingen og Kristoffer Grav. Arne Svingen er en utrolig produktiv fyr, og Kristoffer Grav har noen utrolig flotte tegninger. Nå har vi dessverre ødelagt noe av det med et sånt dumt klistermerke her, men det er en utrolig fin bok om det å kunne se, og verdien i mennesker, og hva som er viktig i livet, og kunst, og... Ja, den er veldig, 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 veldig fin. Den er veldig lett å pleie gjennom, og den er... Det ser egentlig nesten ikke ut som en tegneserie, det ser egentlig mer ut som en illustrert bok. Men jeg sier det er en tegneserie likevel, fordi den bør oppdages. Den er utrolig nydelig, om så bare som et kunstverk. Så få den med da. Den er fin. Den er veldig, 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 veldig. En ganske så ny tegneserie. Ikke helt flunkende ny, men ganske ny. Den er norsk. Peer Gynt. Tegneserieroman av... Ja, Ibsen selvfølgelig, også Moen og Meyerowitz. Jeg har ikke lest den her nå, men jeg har veldig lyst. En, fordi jeg er Ibsen-fan. Og to, fordi det er Peer Gynt. Tre, fordi jeg har bladd i den, og den ser sinnssykt kul ut. Hvis den her kan få flere folk til å lese Ibsen, så er jeg all for it. Jeg bare sier det. Jeg er helt 100% for. Hvis det her er ditt første møte med Ibsen, det gjør ingenting, tror jeg. Det tror jeg ingenting. Jeg kan eventuelt kanskje nevne noe mer om den når jeg faktisk har lest den. Men jeg har så lyst til å lese den. Så jeg kan bla litt i den.
utrolig masse fin action her, altså. Ikke for de minste, altså. Det var også det jeg har sagt. Ikke for de minste. Men videregående, ungdomsskolen, når du begynner med Ibsen, Peer Gynt, tegneserieformat, I'm just saying. Det var det alt jeg hadde om tegneserieromanene for denne gang. Det kommer ikke til å bli siste gang. Det skal jeg love deg. Og stay tuned. Det skal komme mange flere smakebiter etter hvert. Så følg med. Og så selvfølgelig, løp og les tegneserieromaner. Hvis ikke du har begynt, begynn nå. Du aner ikke hva du går glipp av. Og dere som vet det, bare fortsett.